Det var fin da. Dæven. Hallo alle sammen, og velkommen til en ny Pokémon-video. Denne gangen så filmet jeg med min 80D, fordi når jeg var ute og filmet med Ursa, så glemte jeg å recorde fra mobil. Så derfor får vi kjøre med 80D'en da. Så jeg håper jeg liker den uansett da. Nå tenkte jeg bare kjøre litt rundt i området for å se om jeg finner noen Pokémon. Jeg er litt usikker hvordan jeg kommer til å gjøre med bilder og sånne ting, om jeg kommer til å kjøre screen og mobilcapture, eller bare mobilcapture når jeg viser ting. For jeg får jo sånn måte svarte bare på siden, og det er ikke pent. Da håper jeg det funker. Jeg så det var en Pokémon, en liten fugl. Vi har tatt den Pokémon før, så jeg tenkte at jeg skal vise dere hvordan den ser ut. Der var den til. Skal vi stoppe opp her, og så skal vi se på Pokémon. Enkelt og greit. Vanskelig å se, tror jeg, men vi sjekker ut om vi ser noe. Så hvis vi tapper på den. Oi, 183. Det er ganske bra. Vi misset, det prøver jeg. Litt høyere ball. Oi, det er vanskelig å gjøre med en hånd, altså, merker jeg. Vi fikk den ikke. La oss prøve igjen. Det er vel vanskelig å få tak i den her. Får vi tak i den nå? Det er spørsmålet. Vi fikk tak i den. Jeg ser at cam-en mitt bugga seg opp. Men, vi prøver å få fiksa det, så da tar vi og starter om recordingen. Skal vi se om vi klarer å fokusere nå og kjøre mens vi, ja, vi står jo på en sånn, for det skal gå litt kjappere. Er jeg heldig så klarer jeg å åpne opp to egg, for vi har nesten kjørt 5 kilometer. Så vi ser, det skal være en... Åh, det er katta! Den katten skal være i nærheten her. Jeg er litt usikker hvor den katten er, men vi kjører litt rundt, og så ser vi. Har vi sens? Skal vi sjekke om vi kan bruke sens? Går vi på innovator? Vi har ikke mer sens, tror jeg. Potion... Ah, fant vi en Pokémon. Hva var det for noe? Det er sikkert sånn standard. Hvor er den da? Ah, der var jeg. Jeg fant katta. Jeg fant katten. Skal vi se... Da har vi katta. Skal vi se om vi klarer å capture den med én hånd. Det er ikke lett. Merker at det er vanskelig å aime. Faktisk. Det er ikke så... Det er veldig vanskelig å aime med én hånd, altså. Oi, oi. Fordi tommeltotten min er... Skal vi se. Nei. Vi bytter over til game capture. Vi fikk den i hvert fall. Det er bra. Bildet fryser igjen. Vi fikk 600 XP. Det er ikke så dårlig det, altså, 600 XP. Det er det. Det er brukbart. Det er bra. Nei, nei, nei. Vi skal ikke gjøre det. Vi skal ta godtann. Yes. Så skal vi ta og samle litt sånne ting. Hei igjen. Da har jeg satt meg ned, og jeg har litt problemer med recording-programmet, ettersom at den krasjet litt. Og facecam ikke funker som det skal. Jeg fikk en sånn, jeg skal vise hva jeg fikk. Nå har vi en sånn Pokémon i nærheten her, så jeg tenkte å fange. Jeg vurderer å se om jeg klarer å sette meg ned og sånt, for det er veldig vanskelig å filme fra dette kameraet på mobilen. Her så ser du en Pokémon akkurat der.
Det veldig vanskelig å angripe med en hånd. Ja, nå må jeg se med ned da. Vi får se. Normalt så pleier jeg å egentlig ikke ha det dekkskill. Det var vanskelig den gangen her. Skal vi se. Føler du at jeg mye flinkere å bruke en hånd, hvis jeg gjør sånn? Det lettere å treffe en, synes jeg da. Men nå bruker jeg bruker to igjen, nå bruker jeg en hånd, så er det veldig vanskelig. Klarer det kanskje, nå så jeg ikke hvilken level det var. Jeg tror ikke jeg er så veldig høy på den. Gotcha! Jeg vil se. Yes, da fikk vi det. Det var en 24, så var ikke veldig bra det. Så jeg tenkte å dra videre, og så får vi se om... se om vi finner flere Pokémon i området her da. For det alltid blir lettere å ha en til som hjelper meg å filme. Får vi sjekke om det er brukbart det jeg filmer nå i hvert fall. Vi har tatt de fleste Pokémon i området her. Da kjører vi til parken i en annen park. Sjekke om det er noen nye Pokémon. Fikk vi en Pokémon nå faktisk. Det er en sånn helt vanlig rotte, Rattata som det heter. Jeg tenkte bare ta den Rattata mens vi kjører, ettersom at den var veldig lav level. Nå tok vi den! Det var i level, eller i CP 20 som det går på. Høyere CP, bedre er det. Nå beklager jeg for det blåser litt her. Nå må vi kjøre litt sakte. Vi ser etter at sporet her. Det er noen Pokémon i den parken her, men spørsmålet er om jeg finner dem. Nå blåser litt, så jeg beklager for det. Her er to Pokémon der. Skal vi stoppe her da. Akkurat her kan vi stoppe. Skal vi se. Så da har vi en bat og en Rattata rett med den, tror jeg. Veldig vanskelig å filme mens jeg kaster fra en hånd da. Som jeg har nevnt veldig mange ganger nå. 37 CP. Ikke så veldig bra. Åh! Her kan vi åpne egg. Skal vi se hva vi får egget. Åh! Se på den du! Det var fin da. Dæven! 102 CP. Her kommer andre egget, for vi hadde aktivert to egg. Skal vi se hva vi får inn da. Prøv å ikke ha så mye vind, det blåser veldig mye nå. Der fikk vi den Valda her. Yes! Jeg fikk den Valda her, jeg lurte på hvordan man fikk den. Han har fanget den, mens jeg fikk den da. I egget. Den var jo 83, så den er jo ikke så... Det går greit, jeg pleier å ligge over 100. Altså prøve å ta vare på de som er på 100. Men 83, det er dugbart. Så tar vi og swiper på en sånn igjen. Og så har vi en sånn Rattata da. Den ser slik ut. Forhåpentligvis så ser dere den i fokus da. Der. Glemte jeg å se hvilke level den var i da. 47 CP, så det var ikke så bra det, men jeg samler på alt der. Som dere ser her, så skal jeg ha tatt det meste i området her da. Så da får vi dra videre. Det er jo litt folk som sitter og ser på og lurer på hva er det jeg gjør. Driver og bærer på et kamera og sikker på mobilen, så det ser jo veldig rart ut.
Men hva gjør man ikke det for å lage en Pokémon-serie til dere? Vi på vei. Vi fortsatt i parken like ved oss. Vi har vært i to forskjellige parker nå. Dette andre parken. Der vibrerte det. Det vil si det en Pokémon akkurat her. Så stopper vi opp her. Skal vi prøve å finne fuglen? Der fuglen. Skal vi prøve å catche den på... Det vanskelig å... Der jeg tror jeg traff den. Det ser ut som en får den da, skal vi se. Ja da, vi fikk den vi. Den var level 119, så det bra. Oi, oi, oi. Mest som mistet kamera her. Skru opp litt exposure her. Jeg aner ikke hvorfor jeg klarer å zoome ut hele tiden på den linsen her. Det blir litt sånn vinglete. Oi. Oi, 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 sånn. Oi, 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 sånn der. Jeg håper dere likte denne videoen her. Hvis du likte denne videoen her, ta og like denne videoen her. Nå ser du så vidt tomtotten min. Kommenter ned i kommentarfeltet hvis du har noe lurer på. Og hvis du ikke er abonnert, så gjør du det. Fordi da kan du bli en del av Skyvisioner. Så ses vi til en ny Velox eller en ny Pokémon-video. Ha det bra.